Du visste sikkert at rød en primærfarge. Den defineres som signalfarge og tiltrekker seg oppmerksomhet. Det den fargen øyet lettest registrerer. Og visste du at ved å se på fargen kan man få økt puls? I kunsten brukes rødt som symbol for kjærlighet, sjalusi, lidenskap, revolusjon, smerte og blod. Kunstnerne bevisst rødfargens egenskaper og kraft, enten som signalfarge eller som symbol. Ludvig Carstens maleri Rødt mot rødt handler om rødfargens egenskaper. Komplementærfargene rødt og grønt formelig kjemper om oppmerksomhet, og personen i komposisjonen i ferd med å forvitre i fargekampens hete.